Ja, hei hei alle sammen, eller knegg knegg, som de firbente ville si. Da vil jeg sende en hilsen ifra Savalen i Tynset, og her skinner sola, og det jo en litt spesiell dag. Jeg håper det går bra på kontoret for dere alle sammen, og vi skal se om vi kan få en liten hilsen her. Kan dere komme hit litt grann? Sånn ja, kom da! Ja da, kom med deg! Det jo litt vanskelig å få kontakt med de firbeinte her, for de jo veldig opptatt av å spise gresset sitt. Jeg vil da sende en hilsen til Ragnhild og si gratulerer så mye med dagen, og håper du får en kjempefin dag. Da får jeg se om jeg kan få matet de firbeinte litt her. Men gresset grønt, og det jo en slalombakke bak her, og fjellheimen. Så da sier jeg over og ut.